karantene i denne kampen, som ville vært en viktig førsteelve man falsker. I tillegg så er det Balal Arezo, eller noe i den duren, som er i Afghanistan og spiller landskamp. Så litt redusert er de, og jeg ser jo at Demba Traore, som de hentet fra Nybergsund før sesongen, er på benken fra startet da. Da er vi i gang, og Patros legger inn. Litt dårlig mottak fra Daidan inne i 16-meteren her. Der kommer Aske på en farlig overgang på høyrekanten. Fyller opp med tre mann i boksen. Og skyter i tverleggeren i kryssstanga. Kommer et skudd fra... Oi, offside. Det går et skudd fra 25 meter som Kenneth velger å bokse ut. Tar med seg Håkestad. Nok en gang upresist, og Aske kan komme tilbake igjen. Har du Sagos da? Skummelt. Skyter heldigvis utenfor så langt. Nei, og nå kan Asker også komme på en liten overgang her, men vi er tilbake heldigvis med forsvarsrekka vår. Asker ut på høyrekanten nå, slår inn til midten av 16 meter. Og skyter. Like utenfor. Fram nå slår et frispark inn i 16 meter. Der står Petter Lennarsson. Mål, det er 6 framspillere inne i boksen. Kom igjen, da finner vi Arne Sagos der da. Og vi har Robin Palacios, skyter. Men har vi en mulighet her da. Dardan vinner den ballen, finner Snorre Krokskår. Krokskår søker ut. Håkstad har ballen, går av en mann. Og legger foran til Robin som kan skyte. Og det gjør han, men uten særlig futt i sparket. Kommer det et innlegg fra Oskar Henke, nummer 25. Det er Brandtzæg som legger inn foran mål. Og en avslutning, høyt over, men ja. 5-5. Vrir spillet nå over til høyre, tipper jeg, det gjør de. Legger inn. Ja, og Albert oppfra seg og vinner duell. Jeg vet ikke om han prøver å legge inn og kanskje prøver å finne Sagos der inne. Han velger å skyte. Nå kommer Asker på høyrekanten. Tar med seg og legger inn foran mål. Der har vi Evan Patros til Snorre Krokskår. Får du lagt inn da? Gjør det. Der er Marcin Pitron, prøver seg på frekt hals. Forhindrer et gjennombrud fra Askers side. Patros tar med seg Robin Palacios, som igjen ser Lennarsson som kom på et løp. Skjærer inn foran. Oi, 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 nå er han helt igjennom. Han kan score målet, og det gjør det! Fram tar ledelsen gjennom et solo-løp av Petter Lennarsson! For et løp! Nummer 3, Petter Lennarsson, går helt fra midtbanen, forbi 2-3 mann, og setter en ball inn i kassa. Tusen takk, Lennarsson! Utrolig bra, litt heldig på veien der, men en gigantisk vinnervilje i kraftpluggen, Petter Lennarsson. Innkast for fram, det var alt annet enn presisjonen på den... Ja, og da er det i hvert fall pause fra oss her i Asker. Timeout, og Jan Tore allerede kommer seg i pølsekøen. Slå den, dere. Upresisjon i første omgang, og... En ball dessverre, i stedet kan Asker vri om her. Gjør det, spiller ut til høyrekanten til Kim-André Brattsegg, som legger inn foran kassa. Der er Asker... Noen de kan skyte fra da, lader og fyrer av i skudd, og Kenneth Stenhild hiver den ballen ut til et innkast. Asker i stort tempo. Inne i 16 meter nå. Brandtzæg skyter i Lennarsson. Og ballen ruller rolig inn til Kenneth. I fjor vi og Odd 2 og vant 9-0 i framparken, så... Oi, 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 oi! En kjempekjanse til Asker, hvor... El Halshi har ballen nede ved duellinja, legger inn foran mål. Og Arne Sagos vinner duellen. Det er ikke over enda. Nå kan de skyte fra 15 meter. Jonas involverer seg. Fantastisk. Og... Nei, herregud. Kenneth Stenhild gjør også en kjempeviktig redning. Og Patros som kommer ut på venstre kanten. Evan Patros ser etter ledig framspillere. Finner Robin. Robin fyrer av. Og den går like utenfor mål. Men keeper har vel full kontroll her og ser uforskammet rolig ut. Snakker jeg meg bort fra ting. Patros. Lennarsson hedder ballen rett over mål. Det er vel vi som er de to da. Så er det 580 andre. Oi,
Debutkamp i årets sesong. Nå kommer Asker farlig gjennom og avslutter. Og kjempebra av Kenneth. Det en utrolig viktig jobb av Jonas Westmark der mot Odd. Han har skåret mot Odd, og han har skåret... Kommer Daidan, kan du... Og får vinne ballen, kan legge inn foran mål. Og der Snorre Krogsgaard, og skyter ballen i mål! Snorre Krogsgaard skårer og fører fram i ledelsen 2-0. En fantastisk avslutning etter innlegg av Daidan Teshai, og da... Det er vel mye på plass i forhold til tre nye poeng. Ja, kista er i hvert fall bestilt, men boltene er ikke skrudd helt igjen, men det er fem minutter igjen. Og... Oi! Der! Nei. Kenneth Stenil er der. Jeg skjønner jo hvorfor Asker ikke skorer mål, da. Når han på blank goal finner en liggende keeper. Og der kampen over. Fram Larvik fotball, borte mot Asker, vinner kampen 2-0.